Å miste motorkraften mens du flyr småfly vil for de fleste oppleves som en stressende og krevende situasjon. Det er krevende på trening, og det er enda mer krevende hvis situasjonen er reell. I sånne krevende situasjoner så viser erfaring at folk handler i tråd med det de er trent til. Samtidig så er nødlandinger uten motorkraft ikke en situasjon som vil være lik fra gang til gang. Høyden du flyr i, tilgang på nødlandingsplasser og vind vil variere, slik at det ikke er mulig å gi noe fasit på hvordan en nødlanding skal utføres. Det er altså umulig å trene på en nødlanding nøyaktig sånn som situasjonen vil utarte seg den dagen du må foreta en reell nødlanding. I denne videoen skal jeg derfor gå gjennom nødlanding fløye med såkalt hooked trajectory, som er en måte å fly landingsrunder på som gir en standard som du kan lene deg på i en stresset situasjon, samtidig som det gir en stor grad av fleksibilitet og mulighet for tilpassing til situasjonen. Forberedelser til nødlanding, det må foregå hele tiden mens du flyr. Du må vite hvor nødlandingsområdene er, du må vite hvordan de ser ut sånn omtrent, du må vite hvor høyt over de du er, og du bør vite hva vei vinden blåser. Når du skal velge nødlandingsområdet, så er vind viktig, og terrenget er viktig. Land heller i motbakke i medvind, enn i nedoverbakke med motvind. Og nødsjekkene dine, de må du kunne utenat, sånn at du har tid til å fly flyet, i stedet for å lese sjekklister når problemene oppstår. Hvis motoren feiler, så er det første du skal gjøre å etablere riktig glidehastighet. For Safir, 80 knop, men tilpass til det flyet du flyr. Deretter så må du velge nødlandingsområdet, og det jordet, eller det området du velger, det skal du holde deg til. Ikke bytt jordet, med mindre du ser at det jordet du har valgt deg ut er fullstendig uegnet. Er det greit nok, så bruk det, for det er bedre å fly til det jordet som du har planlagt på å fly til, enn å bytte underveis. Når det er gjort, så kommer det aller viktigste, og det er å fly flyet. Det er viktigere å fly flyet, og ha kontroll på hvor du er, enn å gjøre en god sjekkliste. Sjekklister skal du gjøre, men det er bedre å lande fint med en ufullstendig sjekkliste, enn å treffe steingjerdet, men med perfekt utførte sjekker. Ta gjerne ut hjula allerede her, på Safir, sånn at du får de med i beregningen. Hooked trajectory er et mønster som man kan fly, som er formet som en fiskekrog. Derav navnet hooked trajectory. Tanken med denne måten å fly på er at den setter seg opp en mengde punkter som man bruker som faste referanser, og som man kan hekte seg på hvis den ikke har høyde til å fly hele mønsteret. Måten den flyr på består av at den flyr over en high key, en low key, base, final, pluss at den bruker landingspunktet i seg selv som referanse for det hele. Utgangspunktet for prosedyren er high key, som er et punkt som ligger 2000 fot over landingspunktet ditt, ca. 1 km fra selve landingspunktet. Og i Safir så betyr det at det punktet du har tenkt å lande på, det ligger sånn cirka på landingslyset når du har wingslevel. Der skal du krysse 90 grader på landingsretningen, og i det du passerer over landingsområdet, så starter du en slags sving i den retningen som du sitter på i flyet. Det vil si, sitter du på høyre side, så legger du opp til en høyre sving. Og deretter så svinger du inn mot low key, som er den helt vanlige downwind-referansen din for å starte en landingsprosedyre. Du må starte med en slags sving, som gir avstand til landingsområdet. Tendensen er at folk kommer litt for høyt her, og ved å starte med en slags sving, så har du mulighet til å få god avstand til landingsområdet. Du ser det godt, og hvis du ser at du kommer for lavt, så kan du øke angle of bank, og knipe inn på avstanden bort til det punktet du skal lande på. Deretter flyr den mot low key, hvor den skal sikte på å ende opp i 1000-1300 fot over landingsområdet. Og det er den vanlige referansen din for å starte en landing i landingsrunden. Deretter følger base i 700-900 fot, og så skal den sikte på å være etablert på final i ca. 300 fot. De høydene blir referansen din for å konfigurere flyet. Er du på low key i over 1300 fot, så er du definitivt for høyt, og da kan du sette ut mer flap, eller legge inn sideslip, eller gjøre andre ting for å få bli kvitt litt høyde. På base så er målet å være i 700-900 fot,
Er du høyere enn dette, så må du enten extende litt før du svinger final, mer flap hvis du ikke allerede har alt ute, eller sideslip for å komme ned. Er du lavere, så må du krappe opp svingen din inn på finalen. Og på finalen så bør en prøve å være etablert i ca. 300 fot. Poenget med å starte med en slak sving er at flygebanen hele tiden kan justeres for å treffe landingsområdet. Er du for høyt, ta av litt angle of bank, fly litt videre pattern. Er du for lavt, så kan du øke krengningsvinkelen og dermed knappe inn på avstanden du skal fly. Det er også mulig å fly ukoordinert for å legge inn litt mer drag og dermed øke gjennomsynkningen litt. Og denne kan du ta ut hvis du kommer for lavt, øke glidedistansen din litt. Eller hvis du er for høyt, så kan du legge inn mer. Så vet vi jo det, at det er ikke alltid teori og virkelighet stemmer helt perfekt overens. Så vi må ut og prøve det i praksis også. Vi fyrer opp Safiren, og så drar vi ned på Jæren og ser hvordan dette her ser ut når du gjør det på ordentlig. Så har vi nødlanding. Kjører rett ned på høyre vingen nå, i forkant av drivhus. Da har vi vært ute og prøvd, og som dere ser så stemte ikke teori og virkelighet helt overens denne gangen heller. Startet ut litt for høyt, ca. 2400 fot på high-key. Det er 400 fot høyere enn vi burde ha vært. Det kom litt av at det blåste mye den dagen, så vi tenkte at det blir vi kvitt på vei ned.
Gjorde ikke helt det. Du kan se at på low-key var vi fortsatt litt for høyt. Littegrann senere med flap, og vi kommer litt for høyt på final også, så vi prøver å kompensere for mer S-svinger helt ned til slutten av filen. Vi kommer likevel enda med å lande godt innenfor jordet, men kanskje litt lenger inn enn det som hadde vært helt perfekt.